Jeg heter Siv og er 46 år gammel. I november 2005 fikk jeg diagnosen livmor og livmorhalskreft. I januar 2006 ble jeg operert og begynte med påfølgende cellegift 3 uker etterpå. Jeg var ferdig med cellegiften og symptomfri i mai 2006. Jeg var mye sliten i ettertid, og legene mente at det var på grunn av behandlingen som jeg hadde gått gjennom. Men så viste det seg at jeg har fått fatigue og er veldig sterkt plaget av dette. Jeg er veldig mye sliten. Jeg har lite overskudd. Og selv om jeg er sliten, så har jeg veldig dårlig søvnkvalitet. Så jeg må rett og slett være flinkere til å legge opp dagene mine, så det ikke blir for mye for meg. Fatigen har de begynt å sette mer i fokus nå de siste årene. Det er blant annet mestringskurs og kurs i forhold til fatigue og rehabilitering. Og på disse kursene og rehabiliteringen så lærer man hvordan det er å leve med fatigue. Jeg tar en dag av gangen. Jeg er veldig glad i å gå ute og benytte anledningen til å gå i skogen. Jeg er også veldig engasjert i Gynkreftforeningen og gleder meg veldig til å ta fatt i nye ting der også. Det er en kamp å ha fatigue, fordi at du går hele tiden på akkord med deg selv uansett. Men man er bare nødt til å lære seg å leve med det. Og prøve å være litt i bevegelse og gjøre ting som er lystbetont.